Kjære alle, da er vi i gang med det som er det siste arrangementet i denne strålende uka. Det som gjenstår er den store festen, og dette er den faglige finalen før den store festen. Det er intet mindre enn rikets tilstand som er tema, og jeg har gleden av å ønske dere velkommen på vegne av det samfunnsvitenskapelige fakultet som har hatt denne uka fullt ut, og jeg skal få ønske Jørgen Kosmo og Gudmund Hernes hjertelig velkommen til to skråblikk på det norske samfunn som avslutning på de faglige arrangementene i løpet av den uka som er gått. Vi kommer til å gjøre det sånn at de holder hver sin innledning. Kosmo holder innledning først og snakker om rikets tilstand, går ut fra. Gudmund Hernes holder så sin innledning og snakker ikke fullt så mye om rikets tilstand, mer om samfunnsfagenes tilstand, om jeg har forstått det rett. Og så tar vi en felles spørsmålsrunde etter de to innledningene. Hvis vi hadde hatt et sånt arrangement for 50 år siden, med rikets tilstand som tema, så ville vi aldri ha invitert riksrevisoren. Det ville vært helt utenkelig. Liksom gå gjennom noen tallkolonner og se hvordan disse regnskapene ser ut, og nei. Det ville ikke ha fungert. I dag er profilen og rollen til Riksrevisjonen en helt annen enn hva den var for 50 år siden, og den fikk denne rollen i løpet av siste halvdel av 1990-tallet, først og fremst. Den rollen det har i dag. Det har stått i at jeg gjorde et lite nettsøk, og der går det veldig, veldig tydelig frem hva Riksrevisjonen kan bety. Jeg skal ta noen enkle sitater her. Riksrevisjonen refser Kristin Halvorsen, elever i videregående som ikke får plass og ikke følges ordentlig opp. Riksrevisjonen etterlyser tiltak mot skjevfordeling i kultursektoren, refser Hadia Tajik. Riksrevisjonen refser helseministeren for ulik praksis etter pasientrettighetsloven. Og sånn ruller og går det i stort omfang. Bak dette, de siste 15 årene, så ligger det et sterkt utvidet mandat. Og det er det mandatet som heter forvaltningsrevisjon. Forvaltningsrevisjon på vegne av Stortinget. Og forvaltningsrevisjon, det betyr systematisk, nå siterer jeg hva det betyr offisielt. Det betyr systematisk vurdering av økonomi, produktivitet, måloppnåelse og virkninger ut fra politiske myndigheters vedtak og forutsetninger. Det betyr at det er et stort tolkningsrom fra Riksrevisjonens side, som det har vært debatt om. Det har vært diskusjon rundt den helt sentrale rollen Riksrevisjonen har fått i forhold til oppfølging av Stortingets vedtak og forutsetninger som Stortinget legger til grunn for å realisere sine vedtak. Jørgen Kosmo har vært forsvarsminister. Han har vært arbeids- og administrasjonsminister. Han har vært stortingsrepresentant gjennom nesten 20 år. Han har vært stortingspresident gjennom 5 år. Han ble til og med utnevnt til fylkesmann i Telemark, var det ikke det, Jørgen? Jo. Uten å tiltre, fordi han ble riksmeglingsmann. Nei, fordi han ble riksrevisor. Fordi han ble riksrevisor. Og da gir jeg ordet til Jørgen Kosmo, Riksrevisjonens syn på det norske samfunnet. Vær så god. Jeg får takke for invitasjonen først og fremst. Jeg synes det er moro å få lov til for en gang skyld å gi et skråblikk på situasjonen i det norske samfunnet og norsk forvaltning, i stedet for å måtte forholde seg til de klare fakta som et resultat av de rapportene vi lager. Det er helt riktig, som sagt, at det er grunn for det meste av det arbeid som vi gjør, både gjennom regnskapsrevisjon, kontroll med de årlige disposisjoner, selskapskontroll og forvaltningsrevisjoner, må legge til grunn Stortingets
klare vedtak og forutsetninger. Det er Stortinget som skal være det politisk bestemmende organ i Norge. Det er Stortinget som representerer folket etter valg. Og det er helt naturlig at på mange måter det er Stortingets vilje som skal følges opp. Og så må vi jo da si innledningsvis at stort sett så har vi det bra her i landet. Og det er ganske vanskelig å finne, og vi har et stort internasjonalt samarbeid, også Riksrevisjonen imellom. Norge driver aktivt arbeid for å utvikle Riksrevisjoner, særlig i utviklingsland. Først og fremst for demokratiutbygging, dernest for bekjemping av korrupsjon, og dernest for å kunne kontrollere og melde fra til folkevalgte om feil og mangler i forvaltningen. Og målt i forhold til det jeg ser, så har vi det utrolig bra. Men samtidig så er det ikke vanskelig å finne mangler og feil. Det var kanskje naturlig at det blir slik, men enkelte ganger så er feilene såpass markant i forhold til det som er grunnleggende forutsetninger fra Stortinget, at det må være aktuelt å rapportere det tilbake. Forvaltningen er som sagt i hovedsak bra. Kompetansen i offentlig sektor, og det er jo et resultat av at kompetansen i det norske samfunnet som sådan er betydelig høyere enn han var bare for en 10-20 år siden. Stort sett så finner vi i byråkratiet respekt for de politiske vedtakene. Men når det er sagt, så betyr det ikke at ikke det finnes noen ganske store utfordringer, og mange små. Et av de største problemene, det gjelder utviklingen av folks tillit til politikk og politikernes evne til å kunne ta beslutninger som styrer landet. Det er for mange som ikke deltar i valg. Valgdeltakelsen er noe høyere i stortingsvalg selvsagt enn det i kommunevalg. Men når vi ser at til ett av landets viktigste forvaltningsorganer, nemlig kommunestyret, så kan valgdeltakelsen fra tid til annen være under 50%, og det er helt åpenbart et demokratisk problem. Noe av årsaken til dette ligger i at folk forventer og tror på bakgrunn av valgkamper og andre ting at de skal få mye mer enn det er ressurser til å levere. Vi lover topp eldreomsorg, vi lover topp helseomsorg, vi lover topp barnevern, topp barnehage, og så videre, og så videre. Det er ikke mulig i et land med bare 5 millioner mennesker å skaffe til veie de menneskelige ressurser som kreves for å opprettholde det nivået som man på mange måter egentlig lover. Det andre er at vi har jo et styringsprinsipp i Norge basert på mål- og resultatstyring, og også fra de ulike virksomheter i statlig forvaltning, så tror man og lover man at man skal gjøre mye mer enn den man helt åpenbart har ressurser til. Da, når Stortinget fatter sine vedtak, så baserer de sine vedtak på utredninger og forslag fra departementet, som igjen er generert av det som kommer fra de ulike virksomhetene. Det være seg universiteter, høyskoler, fengsler, sykehus eller hva som helst. Og noe som vi oppdager gjennomgående er at ambisjonene er høyere enn det er mulig å gjennomføre. Det er et ganske alvorlig problem, fordi at både Stortinget, men også befolkningen, tror det går an å få mer ut av pengene enn det faktisk er mulig. Det andre, som er en kjempestor utfordring, og der man krever eller trenger absolutt en ny forvaltningsrevisjon, og av hele forvaltningen, det er at
Vi har utviklet et styringssett og et styringssystem der alt blir veldig sektorisert. Det blir sektorisert i forhold til de ulike sektorene i samfunnet. Hver sektor får sin bestilling og sine penger, og så må ingen komme og røre noe av det som er bevilget til den sektoren. Og det betyr jo, når de fleste nye problemstillinger oppstår, så oppstår de på mange måter imellom de ulike sektorene. Og så er det ingen som tar ansvar på mange måter for å legge grunnlag for politiske beslutninger som skal løse de utfordringene. Noen sier at dette er et resultat av mål- og resultatstyring som prinsipp. Jeg mener at det er ikke noe i veien med prinsippet om mål- og resultatstyring. Det er måten det er utformet på, og det er måten det praktiseres på. Jeg tror ikke det går an å få til en mer effektiv offentlig sektor, bare med å si prosentvis kutt på alle budsjetter, og dermed skal alle produsere like mye for like mye penger. Det er en dårlig tilnærming til dette spørsmålet. Man er nødt til å gå inn og gjøre en forvaltningsreform som på mange måter løser opp de tette skottene mellom de ulike sektorene. Og det verste er at innenfor de ulike sektorene ser vi også kampen om ressursene, og ingen må komme og røre de ressursene vi har fått. Vi ser det kanskje tydeligst i politiet mellom de ulike politidistriktene, og få organisert dette på en sånn måte at man utnytter felles grad av spesialitet over hele feltet, er nesten umulig. Man har Kripos og en del sentrale enheter som man har lykkes med, men de undersøkelser vi har gjort på vanlig kriminalitet, organisert kriminalitet, kriminalitet fra utlandet, det viser at samarbeidet mellom de ulike politidistriktene er veldig vanskelig fordi at det er umulig å foreta ressursoverføring til felles prosjekter. Dere kjenner problemstillingen igjen på universitetet, som også får sine bevilgninger over kapitler og poster, og Gud nåde den som rører noe med det som er tildelt samfunnsvitenskapelig institutt. Men det kan godt hende at, og det kommer heldigvis Gudmund inn på etterpå, det kan godt hende at samfunnsvitenskapelig institutt hadde hatt behov for å få noen andre impulser ifra noen andre som hadde vært med på denne grunnlag for at vi fikk samfunnsvitere på ulike felt, med en litt høyere kompetanse til utfordringene i samfunnet enn det vi får i dag. Men også i tillegg til dette, som åpenbart krever en stor samfunnsreform, så har jo man regnet ut at bare dette at offentlig sektor, og da er det snakk om kommunesektoren og fylke og stat sammenhengende, som investerer for ca. 350 milliarder kroner i året. Det er en milliard om dagen. Hvis man hadde tatt seg sammen og brukt lov om offentlige anskaffelser, bare prinsippene og ideen bak dette, så ville samfunnet på mange måter kunne tjent 20-30 milliarder kroner som kunne vært disponert til andre formål. Og det er klart, Riksrevisjon, det er en lov vedtatt av Stortinget. Vi følger dette veldig nøye, og vi slår ned når vi ser at lov om offentlige anskaffelser ikke blir fulgt til punkt og prikke. Og hvorfor det? Jo, det er jo på med handel av varer og tjenester. Det virkelig er mulig å berike seg hvis man har en vilje og et ønske om å berike seg på statens bekostning. Vi ser for eksempel at Statens vegvesen fører alt for dårlig kontroll med entreprenørene. Og det er titalls millioner som går tapt på de ulike oppdragene, som på mange måter kunne ha generert flere veier, flere jernbanespor, og så videre, og så videre. Slik
er det når jeg sier at forvaltningen i Norge i gjennomgående er god, så er det ikke noe problem dog allikevel for Riksrevisjonen å finne feil og mangler. Så blir vi møtt med den kritikken, ja, du må ikke henge det opp i disse små feilene. Du må prøve å se samfunnet som helhet, og det har vi gjort et utall av ganger. Nesten hvert år siden jeg overtok som riksrevisor, så har vi pekt på manglende måloppnåelse på flere områder som følge av for dårlig samordning. Tenk på alle IKT-prosjektene i dette samfunnet som går rett vest. Ja, de bruker milliarder av kroner på å utvikle dem, og til slutt så har man ikke greid å utvikle det systemet som man ønsket en gang, og som man gjort seg totalt avhengig av konsulentbransjen, som faktisk også må drifte systemene som ikke engang tilfredsstiller det man hadde ønsket seg. Hadde man vært villig til å samordne og koordinere IKT-kompetansen i offentlig sektor, og brukt den kompetansen i en rådgivende fase, både når man bestiller og man utvikler prosjektene, så har man et gevinstpotensial som er ganske enormt. Men dessverre, hver sektor har et lyst og en evne og en ønske om å finne opp kruttet på nytt, og det skal bli så mye bedre om vi gjør det etter egen modell. Jeg snakker egentlig av erfaring fra min tid som statsråd, og særlig den lange perioden jeg hadde i Forsvarsdepartementet. Det var vanskelig å akseptere at noen kunne gjøre det bedre enn oss. Og vi har IKT-prosjekter som jeg var med på å dra i gang den tiden jeg var forsvarsminister, som enda ikke er i mål. Og det er nå 15 år siden jeg gikk av. Så, bare det som en illustrasjon. Men det er faktisk ting som er verre enn det. Vi ser for eksempel, og det tar jeg noe av det som kommer i revisjonen for 2012, ansvarsfordelingen mellom kunnskapsdepartementet og barne- og likestilling- og inkluderingsdepartementet innenfor det området som gjelder barnevern og barnevernsinstitusjoner, mangel på samordning mellom disse to departementene og de ulike etatene gjør at barn som er plassert i barnevernsinstitusjoner ikke får den kunnskap og opplæring som er nødvendig for at de skal kunne klare seg på egen hånd den dagen de fyller 18 år. Og det er ikke vilje det står på. Det er heller ikke penger det står på. Det er mangel på koordinering og mangel på evne og vilje til å la være å se på sin sektor. Sette eleven, det barnet som trenger hjelp, i sentrum, og så finne de beste løsningene. Jeg kan ta et eksempel på det. Et eksempel til. Miljøverndepartementet har bidratt til vesentlige svakheter i styring og rapportering. Det er særlig i forhold til de gigantiske prosjektene som Norge bevilger penger til, skogprosjektet for å bevare regnskogen. Mangel på kombinasjon mellom styring fra Miljøverndepartementet og Utenriksdepartementet gjør at vi ikke får de effekter ut av de pengene som vi burde ha fått. Ikke bare av hensyn til en riktig bruk av bistandsmidler, men av hensyn til å oppnå de forbedringer som man ønsker i forhold til klima. Sånn kunne jeg fortsatt. Gjennom sektor til sektor, og jeg understreker nok en gang, vi oppnår ikke å komme i mål med en bedre forvaltning og bedre tjenesteproduksjon hvis ikke vi får til en annen koordinering gjennom de ulike sektorene. Da tror jeg at jeg har fått gitt den meldingen som jeg skulle gi. Og så håper jeg, og vi er åpne for å kunne ta spørsmål etter hvert. Takk så langt.
Mange takk til Jørgen Kosmo. Da kan dere jo tenke ut noen spørsmål knyttet til sektorisering og samordning og koordinering til etter det neste innlegget, for vi tar en samlende oppsummering med noen spørsmål helt til slutt. Det har gjerne vært slik at statsråder kan bli veldig frittalende når de har gått av og ikke lenger har ansvar. Kåre Willoch, Einar Førde, Gubben Hernes, jeg nevner i fleng. Gubben Hernes er kanskje et unntak. Han var ganske frittalende som statsråd også, faktisk. Og han er også et eksempel på en type som var ekstremt vanlig på 1800-tallet, professorpolitikerne. Professorstatsrådene. Etter krigen er det vært en liten håndfull. Og Gudmund er vel en av de relativt få. Jeg kommer på en 2-3 til i farten, men det har vært ganske få. Gudmund er jo i utgangspunktet akademiker, og han er en av oss på dette fakultetet. Han har studert her. Han dro til Johns Hopkins og tok doktorgrad etterpå. Han ble professor i Bergen. Han stiftet FAFO etter at han, det var vel etter at du gikk av som statsråd. Og han ledet den første maktutredningen på 1970-tallet. Vært kirke- og undervisningsminister, det husker alle. Stod for reform 94. Den har vært mye diskutert. 90-95 var han kirke-, utdannings- og forskningsminister, het det faktisk. Så var han helseminister et par år etter det, og har hatt mange synspunkter på samfunnsforhold og fag. Gudmund, vær så god. Ordet er ditt. Takk for invitasjonen til å komme hit. Det som er mitt tema, det er det som jeg håper dere får se om samfunnsvitenskapene har for stor makt. Og mens da Jørgen har snakket om verdens tilstand, the state of the world, så vil jeg snakke om fagenes tilstand, the state of the art. Og det som da er mitt utgangspunkt, det er at det samfunn som vi alle befinner oss i, det moderne samfunn, det er et samfunn som i stadig mindre grad blir naturbestemt. Det blir mer og mer samfunnsbestemt. Det er et kunstprodukt. Og det betyr også at alt i alt vi omgir oss med, så øker innslaget av kunnskap. Og det er så gjennomtrengende at vi sjelden tenker over det. Dere kan for eksempel tenke på hva var det menneskeheten gjorde før de fikk scotch tape, som et eksempel på de tingene som til de grader har endret vår hverdag. Men ikke bare er det slik at vi har omformet vårt samfunn. De som er seierherrene i denne historien, det er fremfor alt naturvitenskapene og naturviterne. Og det som har skjedd der, det er en overgang fra det en kunne kalle den mer fantasifulle tolkningen av virkeligheten og ulike disipliner som forsøkte å gjøre noe med den. Både astrologien og alkemien er eksempel på dette, til altså en allstedsnærværende innvirkning. Så jeg vil gi dere 3-4 eksempler på det, og for å spare tid og for usikkerheten med å flytte bilder her, så kommer jeg til å ta noen bilder i slengen. Den måten dere kan se på dem på er å se på dem som en klokke, at dere begynner oppe til venstre, og så går vi ringen rundt. Og det første er også da fysikken som har utviklet seg fra det man ser oppe til venstre her, som er egypternes gudebilde, hvordan de trodde at verden var skapt, med himmelvelvingen som solen seilte over, til Yggdrasil, som var det treet som dekket verden, og at verden var en flate og vannet rent ned utover kantene, som var vikingenes bilde, til det ptolemaiske verdensbildet, og som altså da ble endret med Kopernikus. Men det var ikke bare slik at man her forsøkte å forstå verden, man forsøkte også å forme den. Og poenget er da at fysikken har vært noe som har dramatisk endret samfunnsvitenskapene. Noen illustrasjoner på dette er for eksempel da dampmaskinen og de konsekvenser det fikk for samferdsel. Det andre, som er en gigantisk mekanisk innovasjon, men som har fått enorme konsekvenser for sosial organisasjon, er at vi fikk et mekanisk instrument til å måle tid, klokken. Et interessant aspekt her er at både i dampmaskinen og i klokken så fikk man de første selvregulerende mekanismer, det som kalles guvernøren på en dampmaskin, som slipper ut damp hvis det blir overtrykk, eller hemmverket i et ur. Eller den effekten som elektrisiteten
har. Det ingenting her inne ville fungert uten elektrisitet. Og da det jo heller ikke slik at vi bare bruker disse instrumentene rundt oss og rundt kroppen. I økende utstrekning er det også noe vi implanterer i kroppen, som for eksempel ved en pacemaker. Og vi kan også lagre energi i batterier, som en fantastisk ting. Mobiltelefonene ville slutte å fungere hvis det ikke var slik. Så altså hvis man ser på kemien, så begynte med grekernes oppfatning om at det var fire hovedelementer som naturen var sammensatt av, til forfølgelsen av denne tabellen som ga oss den periodiske tabellen, og igjen det som er de mange hverdagsprodukter som vi merker. En av de som vi merker hyppig og ofte er det vi bruker aspirin til å løse, et av de første syntetiske molekyler og kjemikalier til plastflaskene som står overalt her, den forurensningen det fører med, eller hvordan det ser ut i et kjøpesenter. I biologien, hvor man altså da startet ut med Noahs ark, og det var den klassiske beskrivelsen av naturen til det som ble gjort av Linné, den første vitenskapelige måten å forsøke å fremstille dette på, altså en fantastisk kategorisering, og at man derfor fikk en klassifikasjon som dannet grunnlaget for biologien, så da Darwin som laget en teori om dette til dagens molekylær biologi. Og det betyr også da at man den fantastiske ideen som kom fra biologien om at verden og menneskene og ikke er noe som er, det er noe som stadig utvikles, noe som hele tiden blir, og det betyr altså at vi har toppet utviklingen på den måten som dere ser her. Eller, altså da, hvis man tar informasjonsteknologien, som, hvor man begynte med å telle på fingrene, så fikk kulerammene det første mekaniske regnemaskinen. Man fikk digitaliseringen og det vi nå har i mobiltelefonen. Og i alle disse tingene har naturvitenskapene spilt en dominerende rolle. Ja, ikke bare det. Det er slik at vi også har inndelt epoker etter teknologier. Agrarsamfunnet på basis av plogen, industrisamfunnet på grunnlag av dampmaskinen, informasjonssamfunnet på grunnlag av computeren. Så det betyr at disse teknologiene som naturvitenskapene har fremdrevet, det er de som har vært transformerende teknologier. De har endret samfunnet, hele samfunnet og alle sider ved samfunnet, inkludert det vi nå kaller sosiale medier, som jo selvsagt aldri kunne vært der hvis det ikke var for teknologien. Og man kan spørre om flere slike grunnleggende endringer vil komme, for eksempel i neurovitenskap eller i molekylær biologi. Og så blir da spørsmålet, har samfunnsvitenskapene kommet for sent til festen? Er det slik at det samfunnsvitenskapene gjør egentlig er å legge til noen fotnoter på til utviklingen? Er det noe vi har å si som svarer til den berømte formel til Einstein? Vi kan si, men hva med oss? Hva med meg? Hva med en jeg da? Og så hvis man ser på mye av det som samfunnsvitere gjør, så er det jo med skam å melde mange småtterier, sånn som skoleprestasjoner i Oslo-regionen, eller sosialhjelpsmottakere og likebehandling, altså en rekke slike rapporter. Og det som også Ronald Reagan på et tidspunkt etterlyste, de sier ulike ting. Så Ronald Reagan ville ikke ha økonomer som sa «on the one hand and on the other hand». Han sa «give me a one-handed economist». Så poenget er altså da, til tross for at det er svære problemer, krig, fattigdom, sosialt betingete sykdommer, økonomiske kriser, så er altså da spørsmålet om det samfunnsbyterne kommer med er for smått, det kommer for sent, og det de kommer med er for tvilsomt. Er de da henvist til en tilskuerrolle, eller er det noe de har vært inne i og faktisk laget? Og som svar på dette kan vi først da forsøke å karakterisere disse hovedtilnærmingene. Naturen vet ingenting om seg selv, og folk former verden på grunnlag av sine erfaringer og ideer som de har i hodet. Så spørsmålet blir da, hvilken innvirkning har samfunnsvitenskapene på denne nye menneskeskapte konstruerte verdener? Og der kan man si at samfunnsvitenskapene har hatt to agendaer. Det er å tegne kart, og det er å lage arbeidstegninger. De har ikke bare stilt diagnoser, de har også forsøkt seg i høy grad på design. Og for å illustrere dette skal jeg ta dere til et sted som ligger midt mellom Lyon og Dijon og Schweiz. Det heter La Saline Royale d'Arc-et-Senans i Doubs. Og dette er et av de få
ennå eksisterende eksempler på utopistisk samfunnsplanlegging fra den tidlige tid, fra altså omkring 1800, hvor det var en som konstruerte et saltverk, og der konstruerte han ikke bare fabrikken som er så å si på diagonalen, men også arbeiderboligene som er lagt rundt med hager bak og det hele. Altså, man hadde ideen om at man kunne konstruere hele samfunn. Det var mange andre eksempler på det samme. For eksempel Robert Owen, som hadde sitt New Harmony i Indiana. Han kom ikke slik eller så langt at han fikk sluttført det hele. Men i alle fall, denne tenkingen var ganske utbredt. Men det er andre eksempler også på hvordan samfunnsvitenskapene har her virket. Og et eksempel på dette er selvsagt Adam Smith, som ikke bare analyserte sitt samfunn for å beskrive hvordan en økonomi fungerte. Han laget også en modell for hvordan økonomien burde fungere. Og mer enn det, den modellen han laget, de arbeidstegningene han tegnet, det ga oss den moderne økonomien, og den vi hele tiden bruker så å si som rådtegning for alle de reformer vi gjennomfører, enten det er børser eller andre ting vi forsøker å påvirke. Men så var det da noe han også i stor grad overså når han skulle lage sitt design, og det er at kapitalismen ikke bare produserer varer, men at den også produserer sosiale relasjoner som et biprodukt av det man retter produksjonen mot. Og det betyr at for eksempel Nydalen Veveri så slik ut i 1870-årene, hvor de ulike lagene av spesialiserte arbeidere, inklusive ufaglærte gutter og jenter, er der i første rekke. Så det ga seg altså da utslag denne nye industrialismen som de forsøkte å utvikle i mikro. Men den ga seg også utslag i makroorganiseringen av samfunnet, altså at selve samfunnspyramiden ble bygget opp på dette grunnlaget. Så her fikk man også da igjen både modeller av og for eksempel på grunnlaget av Marx, også modeller for samfunnet. Det er ikke bare der man ser dette, at det samfunnsviserne har tenkt har vært konstituerende for måten samfunnet er bygget opp på. Montesquieu var den som foreslo en inndeling av statsmaktene i tre grupper, og hvis man kikker rundt i for eksempel Oslo sentrum, så vil man jo finne også det materielle uttrykket for denne samfunnsvitenskapelige tenkingen. Slik altså at det vi nå driver med akkurat i disse dager, det er et uttrykk fra noe som sprang ut av en 1700-talls samfunnstenker. Kort sagt, at sosiale teorier er bygget inn i institusjoner, som for eksempel når det man starter ut med tilbuds- og etterspørselskurver, til slutt blir det som kalles The Washington Consensus. Og noen institusjoner er helt eksplisitte hvilken sosial teori de bygger på. UNESCO er en av dem, hvor det da sier «Since war begin in the minds of men, it is in the minds of men that the defenses of peace must be constructed». Altså en teori om hvordan man foretar psykologiske endringer i samfunnets medlemmer, ikke i strukturen, men i psykologien, at det er det som kan forhindre krig. Men så er det også da slik at ikke alt er planlagt, eller det er heller ikke slik at alt skjer som planlagt. Altså bankrun er et eksempel på det siste. Og fordi det ikke skjer som planlagt, så er det selvsagt også da kommet mye kritikk av samfunnsvitenskapene, fordi de ikke klarer å forutsi noe av det som faktisk skjer. Feil i forutsigelser, for eksempel ingen forutså murens fall, eller når det gjaldt den økonomiske krisen. Men så er det en annen type kritikk som er kommet også, og det er at samfunnsvitenskapene står for motstridende skoleretninger. For eksempel når noen anbefaler at man bør bruke mer penger for å få opp sysselsettingen, mens andre mener at man må kutte for å redde økonomien. Eller hvis den ene president på basis av råd fra noen økonomer sier at man må låse valutaforholdet, for eksempel mellom kinesiske yen og dollar, mens den andre sier at det bør flyte. Igjen er det et eksempel på dette. Så det betyr da at det Keynes en gang uttrykte, at praktiske folk som tror seg fri for intellektuelle påvirkninger, er som regel slaver av en eller annen økonom, om man kunne si, altså samfunnsviter. Man så det ved den forrige G20, eller G20-konferansen i 2009. Det var den gangen man faktisk kom frem til at man skulle forsøke å motvirke den økonomiske krisen ved å bruke mer penger.
Så her ser du altså da noen av disse hodene, en av dem, den kinesiske president, bygget på Marx, men har forlatt ham. Det var en, Gordon Brown, som bygget på Keynes. Han ble kastet ut av office, og mens man da hadde for eksempel noen av de andre som i høy grad bygget på Milton Friedman og deres lære. Så det jeg da har tenkt å si sånn helt på slutten med to slike slides. Nå er det spennende om vi får dem opp. Dette... Et eksempel på praktisk samfunnsvitenskap. Så hvis dere spør hva er det samfunnsvitenskapene driver med, så er det dette. Dette er fra ulike demonstrasjoner og sammenstøt i Spania de senere år, og en spansk ungdom også som sier at han ikke har noen fremtid, ikke noe hjem, ingen jobber, ingen pensjon, og så til slutt ingen frykt. Så hvis man spør hvem er det som har skapt denne situasjonen, så vi er jo her for å feire, det er samfunnsvitenskapene. De som har skapt denne situasjonen, det er samfunnsviterne. For eksempel når det da i Spania har ført til en ledighet på ca. 25% av hele befolkningen og over 50% av de unge. Så det samfunnsviterne har vært i stand til å skape er et sosialt eksperiment av helt fantastiske dimensjoner. Altså det er knapt noe globalt eksperiment på den skala som det vi her har sett. Og likevel er det da slik at det som her står mot hverandre er ulike modeller om hvordan man skal møte den økonomiske krisen. Og så er det da mange som driver så å si fotnoteforskningen. Hva er de demografiske effektene av den økonomiske krisen? Hva er de psykologiske effektene av arbeidsledighet og så videre? Så altså da, for å sammenfatte, hvor viktig en sosial teori er avhenger ikke om den er holdbar. Det avhenger av makten til dem som tror på denne teorien og har makt til å sette den ut i livet. Og hvor er det da det samfunnsvitenskapelige fakultet står i dette bildet? Vel, der vil da min tese være på det siste arrangementet i denne jubileumsdag, det er at vi har jo ikke ett samfunnsvitenskapelig fakultet. Det vi har, det er en samling fag, fordi de ikke har noen samlende fremstilling og måte å se hele samfunnet på. Og det er parallellen til det Jørgen var inne på. Altså, det er ikke et samfunnsvitenskapelig fakultet som fungerer som det. Og så er det da ikke bare noen kolleger her, men det er også noen studenter, så da er også det mitt håp. Mitt håp, det er altså at de som er her nå som studenter ikke tar sikte på å bli økonomer eller sosiologer eller statsvitere, men at de faktisk forsøker å gjøre det fakultetet ikke har fått til, nemlig å bli samfunnsvitere som tar alt dette inn, og hvordan alt henger sammen med alt, som Jørgen, som min foresatte, pleide å si, og at man lager også en langt sterkere orientering og fokus på nettopp dette svære arbeidet, slik at vi altså da ikke får denne type sosiale eksperimenter om og om igjen. Takk. Mange takk til Gudmund Hernes. Jeg lurte jo litt på hvordan disse trådene ville bli knyttet sammen. Jørgen Skosmos diagnose av det sterkt sektordelte samfunnet, sektorindelingen med mangel på koordinering og samordning og et stort sløseri som resultat av det, mens Gudmund da endte opp med det sektoriserte fakultetet og de fagene som ikke ser sammenhengen mellom i forhold til hverandre og ikke ser samfunnet som helhet. Det var bra. Jeg har lyst til å komme med en liten utfordring før vi åpner for salen. Og det er hva Gudmund vil si til Jørgen Kosmo. Hva vil vi som samfunnsvitere kunne si til den diagnosen som sier at her har vi et sektorielt samfunn, hvor veldig mange av disse etatene som burde ses i sammenheng og koordineres for å spare store ressurser, ikke er i stand til å gjøre det. Jeg vil jo, min umiddelbare reaksjon er at det øyeblikkelige politiske svaret, det er jo, som Gudmund også har stått for i noen sammenhenger, ja, men slå dem sammen. Slå dem sammen, lag større enheter. Og så ser vi da at, og det ser vi som samfunnsvitere, og de som ikke er samfunnsvitere ser det også helt umiddelbart, opplever det på kroppen, at det som skjer da, det er at det blir veldig mye infighting i de sammenslåtte institusjonene. Det blir ikke kriger mellom enhetene som separate enheter, men det blir borgerkriger innad
infighting og gruppekamp og dragkamper. Hvordan unngå det, Gudmund? Kan vi si noe om det? Kan du si noe til Jørgen Kosmo som du tror han ville være rimelig fornøyd med, som et utgangspunkt for å prøve å løse det problemet med et sektorielt samfunn? Jeg stiller det som en utfordring til Gudmund først. Si noen få ord om hvor Kosmo kan begynne for å få til den prosessen han er ute etter. Og så kan Jørgen Kosmo svare og si om han synes at dette høres ut som et fornuftig utgangspunkt. La oss prøve det. Ja. Gudmund, vær så god. Det er for meg en veldig besnærende utfordring, fordi Jørgen og jeg har sittet sammen i 6 år ved samme bord. Og Jørgen er en av mine politiske helter, og det kunne jeg si mye om. Men en løsning var den han pekte på selv. Det er noe ikke man bør gjøre, men noe man ikke bør gjøre. Og hvor vi er på full fart til å gjøre det i større grad. Og det er for eksempel da bruken av konsulenter og organiserte ekspertiser i ulike enheter. For det betyr altså at hver av de organisatoriske enheter vevner seg med så å si tankekraft for i enda større grad å fremme partikulære syn. Og nå skjer det altså, først skjedde det ved oppbyggingen av statsforvaltningen, nå skjer det ved at statsforvaltningen hyrer inn mange utenfor, og det er ikke for å få et samlende overblikk. Det skjer noen ganger, som for eksempel med Gjørv-kommisjonen, da de forsøkte å gi et helhetlig bilde. Så det betyr altså at man bør så å si da ikke satse på denne linjen. Det betyr også at jeg vil være uenig i den linjen hvor man sier slå dem sammen for å få dem til å bli mer ett. Det er en organisatorisk løsning som jeg ikke tror vil virke, og som du også sier. Jeg tror ikke at løsningen ligger der, fordi dette er ikke primært et organisatorisk problem, slik jeg ser det. Det er primært et intellektuelt problem. Det er et intellektuelt problem. Og da er det spørsmålet, hvor er det da vi kan så å si hente både forbilder og mot i brystet for å gå løs på de intellektuelle oppgavene? Og for meg er det først og fremst blant klassikerne, som for eksempel Adam Smith, som altså man har latt en bestemt skoleretning innenfor økonomien få lov å monopolisere. Adam Smith var jo selv en frikonkurransemann, men her har man latt en gruppe intellektuelt monopolisere ham. Og han var både sosiolog og psykolog og arbeidsforsker og en hel rekke slike ting. Læringsteoretiker, ikke minst. Men han satte alle disse tingene inn i en gjennomtrengende analyse av hele samfunnet. Og på tilsvarende vis gjelder det mye av det for eksempel Weber gjorde og så videre. Så det som da må være fremgangsmåten her, det er altså at man ser på hva var det de gjorde, hvilke grep var det de tok som flyttet fagene. Og flyttet fagene ikke fordi de sa rare ting, men fordi de ga et helt annet inngrep både i synet på samfunnet og hva som kunne gjøres med samfunnet. Jørgen Kosmo, hva ville du si som et første skritt for å løse det problemet du opplever på kroppen? Synes du det var et utgangspunkt i noe av det Gudmund sa? Har du et annet utgangspunkt du ville velge hvis du skulle si noen få ord om hvor du ville begynne? Ja, når jeg blir pensjonist så skal jeg bruke mye tid på å tenke på det. Og når vi ser på det forventede valgresultat, så kan jo det bli ganske fort. Men jeg er helt enig i at å slå sammen til større enheter, det er ikke noe løsning i seg selv, hvis ikke du samtidig gjør noen andre grep. Du kan gjøre noen økonomiske grep. Du kan fristille innenfor hvert hovedbudsjett en viss sum penger, som skal brukes til tverrfaglige aktiviteter. Du kan endre rutinene for statsbudsjettet slik at du har investeringsmidler som gjør det mulig for deg å tenke noen år fremover, ikke bare tenke i årlige budsjetter. Det legger det til rette for at også samordning mellom virksomheter på mange måter kan bli mer langtidstenkende i stedet for å bare tenke i årlige budsjetter. Og du kan, og det har selvsagt Gudmund helt rett i, innenfor de institusjoner som sørger for å skaffe kompetent folk i offentlig forvaltning, sørger for å få en utdannelse
som på mange måter også tar hensyn til offentlig sektor og offentlig sektors behov, men det krever da en ny tenking også på universitetene. En ting som bekymrer meg mest er jo på morgen at for eksempel BI og Handelshøyskolen i Bergen, som produserer en del økonomer, retter mestparten av sin undervisning i forhold til markedsøkonomi. Så kommer disse studentene inn da i offentlig sektor, og så møter de en helt annen verden enn det de på mange måter hadde tenkt seg forestilte, for det er ikke slik at offentlig sektor automatisk kan løse sine problemer med markedsøkonomi. Så får du en del feiling og prøving, og så mangler det altså de store initiativene til å kunne ta noen forvaltningsmessige grep for å løse disse problemene. Og jeg tror dere tar feil hvis dere tror at denne løsningen kan komme med å velge inn en eller annen professor eller en eller annen snekker inn i en regjering, og så skal problemet løses fordi at du får noen som tenker annerledes. Du må ha dette institusjonelt ifra begynnelse til slutt, og nå er det faktisk sånn at når du kommer i femte, sjette klasse på barneskolen, så begynner du å spesialisere det. Og jeg har flere ganger i Riksrevisjonen da advart i forhold til det etiske regelverket vi har. Det er jo slik at de valg du gjør, allerede i barndommen, og de interessene du har, det styrer også retningen i den utdannelsen du tar. Og det styrer også retningen i forhold til de jobber du ønsker deg. Så på mange måter så blir du altså på mange måter styrt inn i en retning som gjør at du blir sektortenkende når du til slutt kommer ut i arbeid og skal praktisere det du har lært. For oss er dette et etisk problem, fordi at vi kan ikke ha folk som på mange måter leter etter feil som er i deres interessesfære. Vi må forholde oss til Stortingets vedtak og forutsetninger. Men jeg gjentar det jeg sa i sted, altså, jeg skal bruke mye tid på dette når jeg blir pensjonist, men det vi gjør i dag i vår rikdom for å prøve å rette på de feilene vi helt åpenbart ser, er at vi pøser inn penger i hver enkelt sektor fordi at vi tror at de skal gjøre mer. Og det er ikke bærekraftig i lengden. Altså, vi ser jo at statsbudsjettet vokser, kommunebudsjettene vokser, og det ene med det andre. Vi tror at vi har pøset mer penger og mer ressurser i hver enkelt sektor, så skal problemet løse seg. Det er ikke der utfordringen ligger. Utfordringen ligger i felles bruk av de ressurser vi har til disposisjon. Da har vi fått disse to innlederne til å snakke sammen og berøre hverandre i større grad. Vi har litt tid igjen. Vi åpner for noen spørsmål og kommentarer fra salen. Jeg vil foreslå at vi tar en 3-4 stykker etter hverandre, og så får innlederne ordet til slutt til å kommentere de spørsmålene og kommentarene som er kommet opp. Og så har vi en mikrofon som Bernt Hagtvedt allerede har fått. Og da går jeg ut fra at han er første innleder. Det tror jeg han er. Og så tar vi en, la oss si, 3 til eller noe sånt, fortløpende, og så får vi en sluttkommentar fra innledere. Bernt, vær så god. Jeg må takke for en usedvanlig tankeinsiterende innledning, Jørgen og Øyvind og Gudmund. Dette burde vi jo gjøre hvert eneste semester på samfunnsvitenskap på fakultetet her. Nettopp å tvinge studentene til å gå inn i fellesløsning. Kan du ta mikrofonen? Felles. Sektorovergripende og disiplinovergripende tenkning. Og det er jo interessant å merke at både Jørgen Kosmo og det andre hovedtema var kategorisering og sektorisering og typer erkjennelse som bare gikk på deler av virkeligheten. Bare minner om at da Stein Rokkan lagde samfunnsvitenskapelig fakultet i Bergen, så
vil han lage et felles innføringsevne for alle samfunnsvitere. Sosiologisk institutt, men det varte ikke lenge, inklusiv psykologene for øvrig. Men det varte jo ikke lenge før det gikk i oppløsning, og i Bergen har man til og med to statsvitenskapelige institutter. Det er jo helt absurd. Så det jeg ville få dere til å kommentere er følgende. Her har vi to representanter for maktutredningen med noen års mellomrom. Masse innsikter om hvordan politikk utøves i Norge. Gudmund har jo offentlig vært inne på å lage en kommisjon som kan samle et felles syn på hva som skjer nå. Demografiske endringer, internasjonalisering, globalisering av økonomien, nye sikkerhetsutfordringer, ekstremisme, terrorisme. Det er ufattelig hvilke samfunnsendringer som har kommet de siste årene, som vi aldri kunne forestille oss bare ved årtusenskiftet. Og jeg kunne tenke meg å utfordre, kunne det være en idé nå å markere 50-årsjubileet for samfunnsvitenskapelig fakultet og foreslå en generell fellespolitisk kommisjon med den høyeste kompetansen i ulike fag for å si hvilke problemer står Norge overfor nå? Vi har jo et av de sterkeste samfunnsvitenskapelige miljøer i verden, ikke bare her i Oslo, men tenk på Bergen, Tromsø og Trondheim. Vi kunne i fellesskap, gjerne under ledelse av Øyvind og Gudmund, lage en topp, interessant, spennende kommisjon som hadde høringer og som brakte det beste fra de to maktutredningene sammen og si, Norge nå, hva nå, lille land? Takk skal du ha, Bernt. Storslagen utfordring. Veldig fint. Et par stykker til. Jeg har ikke sett noen. Ja, vær så god. Si hva du heter når du tar mikrofonen, hadde vært fint. Arve Solheim. Jeg er siviløkonom og en av de forhatte konsulentene. Sånn ser de ut for de som ikke har sett det. Så jeg føler meg litt som en katt blant termelinerne. Men jeg har altså hatt gleden av å være utdannet på et universitet i Schweiz, som var tverrfaglig. Alt fra psykologi og sosiologi til teknologi på samme universitet. Men vi ble økonomer. Jeg har lyst til å nærme meg problemstillingen fra et mikroperspektiv. Jeg har jobbet mye med ledelse og ledergrupper. Og for et par år siden så tok Henning Bang doktorgrad på Psykologisk institutt på effektivitet til ledergrupper og på studier av hvordan de ser ut. Og jeg mener ikke å løfte dette helt opp på samfunnsperspektivet, men kanskje kan de metaforiske i hvert fall i en vinkel. Min erfaring som leder og konsulent gjennom mange år er at det finnes ingen strukturer som kan tvinge mennesker til å jobbe sammen som ikke vil jobbe sammen. Men så finnes det heller ikke, og det er the good side, noen strukturer som kan hindre mennesker som vil jobbe sammen fra å jobbe sammen, hvis det er det de på død og liv vil. Så det er håp. Det Henning Bang fant ut i doktorgraden sin, og som vi har sett mye av, det er at man blir litt undrende til alle de kreftene som splitter ledergrupper. Og det starter på toppen. Vår erfaring når vi går inn og ser på Grums-organisasjoner, så starter det på toppen. Og det første spørsmålet vi kunne stille oss, er regjeringen en ledergruppe? Er det et kollegium som har felles mål, felles oppgaver, og som er villig til for eksempel å tverrprioritere og gi fra sine budsjetter over til sin kollega i ledergruppen? Neppe. Og Kosmo har vært statsråd i Forsvarsdepartementet. Jeg har jobbet mye med Forsvaret, og jeg har alltid undret meg på hva er det som gjør at admiraler og generaler, som da sitter i ledergruppen til forsvarssjefen, konkluderer med at det skal være så jævlig forskjellige militære kapasiteter som svar på den samme trusselbildet. Vi må anta at disse gutta, for det er mest gutter, har gått omtrent på de samme krigsskolene, omtrent på de samme internasjonale skolene, og har omtrent det samme bildet i skallen, når de da konkluderer så forskjellig at jagerfly er ikke svar på oppgaven, det må fregatter til, så stiller jeg meg spørsmålet, hva er det som skjer? Og det skjer jo for full åpen scene med lyskasteren på. Det kan vi gruble litt på. Takk. Mange takk. Det var munnfull nummer to til innlederne. Så var det først en, da tar vi to til. Så setter jeg strek etter nummer to. Det var deg foran der først, og så var det
deg foran der deretter, og så setter vi strek. Og maks halvannet minutt. Jeg vil takke for tankevekkende innledninger. Kan du si hvem? Ja. Må si hvem du du også, selv om jeg vet. Jeg heter Knut Helland. Jeg dekan på det samfunnsvitenskapelige fakultet I Bergen. Og jeg har spilt for Jørgen Kosmo I Holtandalen, og han har stått og holdt 1. mai-appell. Skal bare si at det var en veldig tankevekkende innlegg. Jeg synes det viktig å ta opp disse spørsmålene så bredt som de tatt opp. Til Gudmund, som var en av mine første forelesere på sosiologi I Bergen. Jeg vil mene at det ligger noen motsigelser I det du sier. Altså, det klart at når du presenterer Montesquieu, bevisstheter om samfunnsformasjoner, det noe av det viktigste vi har for å forme samfunnet vårt. Og sånn sett så synes jeg du ligger litt nær det, det vi kaller teknologisk determinisme, når du legger en sånn vekt på teknologien. Og la meg komme to innspill. Altså det ene innspillet, det gjelder det norske oljeeventyret, som vi nå kanskje kan diskutere hvorvidt et eventyr eller ikke, men det har I hvert fall vært det. Altså det der at vi var I stand til på et tidspunkt å tenke, hva kan vi gjøre med denne ressursen for Norge? Altså det var ikke et ingeniøreventyr kun, det var et forvaltningseventyr, rett og slett. Så jeg veldig enig I det som sagt om sektortenkning, eller den kan kalle wicked issues, og det har jo vært noe som har kommet opp igjen og igjen, og det er absolutt et viktig spørsmål, hva kan vi gjøre med det? Så spørs det om det skal gripes så langt inn I fagmiljøene at vi skal slå de sammen, eller hva vi skal gjøre, sånn som har vært nevnt her. Så vil jeg bare bekrefte at det to statsvitenskapelige institutt ved Universitetet I Bergen. Takk skal du ha. Da var det siste spørsmål, og ikke alt for langt. Takk. Mitt navn Fred Olav Sørensen. Jeg har langvarig erfaring som byråkrat på høyt nivå I departementsmiljøene, og også en god del internasjonal erfaring I den sammenhengen. Kanskje en rask kommentar til noe Gudmund Hernes sa. Jeg mener ikke at samfunnsviterne har skapt finanskrisen eller den krisen vi I nå. Jeg mener at det svindlere på Wall Street, for å si det I kort versjon. Det var en svindel som pågikk I stor skala, som skapte krisen. Men så kan man si at det har vært skolestridigheter blant samfunnsviterne som har skapt måten man har håndtert krisen på. Og det der ligger det et stort ansvar for samfunnsvitenskapene, helt klart. Når det gjelder noe Kosmo sa, som jeg selvfølgelig helt enig I, som går på at vi kollektivt sett, når vi politikere, så lover vi veldig mye mer enn vi kan holde. Og det interessante I det han sa at vi lover veldig mye mer enn det finnes ressursgrunnlag for å holde. Og da snakker vi ikke bare om pengene, men om de menneskene som faktisk her I landet for å gjøre tingene. Og da det vel interessant å vite hvordan kan vi komme til den typen situasjon som Churchill kanskje illustrerte da. Han lovet blod, svett og tårer, og han ble populær på det også han. Hvordan kan vi få politikkens mekanismer til å gå inn I retninger hvor man faktisk ikke driver hverandre inn I sånne hjørner? Mange takk. Da har vi fått fire store utfordringer til innlederne. Vi har litt tid igjen, men ikke veldig mye. Jeg vil si maksimum 4 minutter på hver til et avsluttende svar. Hvis ikke, så sprenger vi rammen for dette møtet. Men de klarer nok det. Da foreslår jeg motsatt rekkefølge, at Gudmund svarer først, og så Jørgen Kosmo til slutt. Gudmund, vær så god. Jeg skal forsøke å være kort. Først til Bernt, om det å ha en kommisjon som kunne se på hele samfunnet. Og
Jeg tror at det en idé som i hvert fall verdt å diskutere, og grunnen at før Gjørv-kommisjonen, og i alle fall før 22. juli, så trodde vi at den norske modellen var den norske idyllen. Og det som da ble avdekket gjennom Gjørv-kommisjonen var jo noe, og senere forsterket med andre utredninger, det gjør at vi ikke kan ha som et aksiomatisk utgangspunkt at alt såre vel på de andre stedene i samfunnet. Og heller ikke måten vi da har bygget opp de beslutningsrutinene og iverksettingsrutinene og så videre. Men samtidig føler jeg, selv etter den andre lange skolen jeg har vært på, som var 7 år i regjeringen, at jeg heller ikke der lærte å håndtere de problemene ordentlig. Jeg vet ikke engang om jeg klarte å stille de problemene ordentlig. Og hvis det situasjonen, så vil jeg gjerne da at man skulle forsøke på en alvorlig og systematisk måte gripe det an på. Fungerer regjeringen som en ledergruppe? Jeg har skrevet en sånn liten sak i Nytt Norsk Tidsskrift som heter «Regjeringen som landets best organiserte slagsmål». Det var den perioden da Jørgen og jeg var der sammen. Og poenget at ja, jeg tror den gjorde det. Den var altså, for meg var den altså et av de aller beste beslutningsorganer jeg noen gang har vært i. Men jeg tror at det fungerer helt annerledes i en koalisjonsregjering, selv om noen av de samme elementene der. Og det som da selvsagt viktig ikke bare at man da kommer med strukturelt motstridende interesser, og jeg tror at det vil da begynne på tirsdag, at vi skal få se hvordan de manifesterer seg. Men det også slik at de kommer også med hver sine embedsverk på den måte som Jørgen har beskrevet i detalj. Jeg skal ikke ta opp en lang diskusjon om hva det var som forårsaket den økonomiske krisen, om det var svindlerne eller økonomene. Men det gikk også for, noe forut for svindlerne. Og det var hele den avreguleringslinjen som var en nedbygging av det man hadde lært under New Deal. Og det gjorde at svindlerne fikk et spillerom som de ikke hadde tidligere. Og det kan man lese lange artikler om innenfor de samfunnsvitenskapelige studier. Et par ting til slutt. Jeg tror altså at både innen samfunnsvitenskapene og mellom dem, og også med de andre fakultetene, så må det en helt bredere orientering. Da skal jeg slynge en bannbulle mot Bernt, fordi jeg tror på helt vis at han, når han forsvarer forberedende prøver som gjør noe viktig, så han for mye fanget av Arne Næss. I den forstand at nå har vi, og enda mer de som da har gått videre ut ved å ha X-PAC, som de kaller det, det jo en begrensende perspektiv. Og det mange universiteter som starter møte med universitetet, ikke ved en forlenget russefest, som man nå gjør i økende grad ved norske læresteder, men ved at universitetet presenterer alle sine kjerneområder ved sine beste forelesere, slik at studentene som kommer kan møte dette. Og de som da ser hva som skjer under fadderukene kan bli forstemt, og de som kommer utenfra, fra andre studiesteder, blir jo ikke bare forstemt, de blir skremt av det de ser. Og jeg mener at dette da noe man må ta tak i. Og da helt til slutt, ja, det viktig å holde flere ideer i hodet på en gang. Noen som klarte å holde det, det var klassikerne. Jeg ble angrepet for ikke å være konsistent, så la meg da ta det som det siste punktet, altså at oppgaven ikke, og den ikke særlig vanskelig, å holde to ideer i hodet på en gang. Det som det interessante, og det som det vanskelige, det å holde to motstridende ideer i hodet på en gang. Så det min siste utfordring til dere. Mange takk skal du ha, Jørgen Kosmo, inntil 4 minutter. Vær så god. For det første så tror jeg at å nedsette en kommisjon ikke så dumt. Men det kommer veldig an på hvilket mandat den får og hvordan den sammensatt. Sammensetter du den av en gruppe som tenker likt, så får du ikke det resultatet du skulle ønske det. Det må ha en forholdsvis bred sammensetning, og så må det være en samfunnsmessig aksept for at de skal gjøre noe fornuftig, og det de kommer med skal vi gjøre noe med. Som vi har sett med Gjørv-kommisjonen. Selv om Riksrevisjonen har pekt på de fleste punkter av det Gjørv-kommisjonen konkluderte med gjennom flere år, så er det altså sammensetning av alle problemstillingen i en presentasjon som på mange måter gjør utslaget. Derfor en kommisjon kanskje ikke så dumt. Jeg hater ikke konsulenter. Jeg tror konsulenter veldig nyttig hos de
virksomheter som ikke har kompetanse på spesielle områder og som må leie inn hjelp og ut. Det som jeg misliker er når man gjør seg avhengig av konsulentselskapene. Og det er alt for mange som har gjort det. Men jeg skal en liten demonstrasjon. Jeg skal forsøke å være kort. Hvis du noen gang har snakket med en admiral som er en ledende stilling, administrativ stilling, det med færre som operativt tjenestegjørende, snakker om den tida han var leder for en MTB-skvadron, og når han sto der og ga beskjed om 30 grader styrbord, og du så hele skvadron svingte etter, da var han i sitt ass. Og det er sånn med alle disse områdene vi snakker om. Det du utdanner deg til, det lever du inni, og det kjemper du for. Jeg ble innkalt til vernepliktstjeneste som infanterist, vognfører på en panservogn. Ja, det er det viktigste instrumentet forsvaret har. Altså, men da er det jo noe som må være hensikten med å ha ledergruppe. Det er at du har noen som kan samle disse impulsene og ta noen beslutninger, ikke bare som gjelder trusselvurderingen, men som gjelder samfunnsutviklingen på tvers av dette. Og Gudmund har helt rett. Når vi satt i regjering og følte vi hadde trygghet for de beslutningene vi tok, så fungerte det. Men i det øyeblikket utryggheten kommer inn, så spiller sektorinteressene. Og det er jo da slik at hvis vi hadde fått alle det vi ba om på budsjettkonferansene, så hadde det gått at hinsides med norsk økonomi. Så takk og pris for Finansdepartementet som har holdt oss på plass. Men du må føle trygghet i ledergruppen hvis du skal være i stand til å ta de riktige avgjørelsene. Nå skal jeg sette meg igjen, og så skal jeg si det at ja, oljen er et velsignelse. Altså de ressursene vi på mange måter har hentet ut av dette. Riksrevisjonen får henvendelser fra hele verden om å komme og hjelpe de andre riksrevisjoner å finne revisjonsmetodikk som skal sørge for at pengene havner i statskassen og hos folket. Sånn som det gjør hos oss. Men i de andre landene så forsvinner dette i oljeselskaper og finansinstitusjoner. Derfor har det vært vellykket. Men det som er ulempen, og det lever vi med også i dag, det er pengerikdommen som gjør at vi tror vi kan bevilge oss til løsning på alle problemer. Og til slutt så har vi altså bevilget så mye penger at vi greier ikke å holde nødvendig balanse i økonomien. Og da henter vi inn konsulenter, og det hjelper ikke stort. Så kan vi gjerne diskutere hvilken teori var det som gjorde at finanskrisen ble skapt. Enten det var den på 20-tallet i forrige århundre, eller den siste, eller hva som helst. Altså det er jo så ganske... Altså den siste finanskrisen ble jo skapt fordi at man bygde mer enn de verdiene man skapte. Og når den balansen brytes, så kommer krisen inn til slutt. Og hvis boligprisen i Norge bare vokser og vokser og vokser, det er veldig bra for meg som sitter med en enebolig, eller for arvingene mine, for jeg har tenkt å være der til det slutt. Men til slutt så sprekker den bobla, og da får du krise. Altså det er pengerikdommen, omsetning av penger, som er høyere enn de verdiene du skaper, som på mange måter, etter min mening, er årsaken til at boblene fra tid til annen sprekker. Men så går jo alt i kurver. Det har dere sikkert studert. Noen ganger ser kurven i bånd, og så går det gjerne litt oppover igjen, og så ned. Sånn har det gjort gjennom hele verdenshistorien. Og vi må slutte å tro at hvis bare alle var snille og gode og ærlige, så ville det gå så godt og vi skulle leve i fred og fordragelig resten av tiden. Sånn er ikke menneskeheten.
Derfor så vi krig, terror og elendighet. Det må styres, og makten må kontrolleres. Og hvis makten ikke kontrolleres, så setter den seg, så får du korrupsjon og misbruk av makt. Derfor er tredeling av makten i Norge, som du var inne på, Gudmund, mellom storting, den utøvende forvaltning og domstolen så viktig. Og derfor er Riksrevisjonen så viktig, for vi passer på at den maktdelingen fungerer. Det var bra slutt. Skråblikk på rikets tilstand. 1 time og 15 minutter. Fylt til randen. Strålende innledninger. Veldig god diskusjon. Bedre avslutning på denne strålende uka kunne vi ikke ha fått. Så hjertelig takk til Jørgen Kosmo og til Gudmund Hernes for å ha gitt oss mulighet til å ha denne avsluttende diskusjonen. Og da denne uka faktisk over når det gjelder det faglige programmet.